Jo, det var det jeg tenkte på. Det jo noe som jeg har preachet til det kjedsommelige podcasten her, men jeg liker også å tenke på det, for det jo det også relevant med tanke på podcastprosjekt, og alt mulig annet sånn kreativt prosjekt man gjør, at det finnes to modeller, da, der du har en målbasert modell og en evighetsmodell. Da. Og det målbaserte jo at du gjør så mange sånne artister sier, jeg skal bli best i verden, jeg skal gi ut to album, jeg skal være på den konserten og den scenen og sånt. Og for de beste i verden så jo det helt topp, så du skal bli best i en sport, så må du tenke målbevisst du skal bli nummer en. Men for alle oss andre som driver med prosjekter, så er det ganske dumt da, når du har drept alle dragene, eller blitt en, skal vi si, en av de beste norske podcastene i Norge, eller en av de beste programlederne, de som har best lønn, whatever da. Så hva er det neste du skal strekke dette da? Det betyr at du egentlig har jobbet opp et mål, at målet egentlig har vært reisen din, i stedet for at reisen er prosjektet ditt da, og bare utviklingen. At du hele tiden skal bare utvikle, sakte men sikkert, og bli bedre og bedre, og egentlig ha glede av å lage møte rare gjester, om det er beskytter eller politikere eller folk som driver faste, liksom, at du får noe ut av det, og at det vokser av seg selv, så vil du aldri få en, liksom, en endestasjon eller et mål. Da. Og det er så utrolig mye givende, synes jeg, å tenke sånn, hvis du skal skape noe som skal vare veldig lenge og som skal selv gi deg glede, så med en gang du setter mål på det, så er du A, når du når målet, hva faen gjør du da? Mm. Og B, hvis du ikke når målet ditt, så lever du en evig depresjon på at du aldri nådde målet ditt, at du er liksom udugelig, det er en taper da. Ja. Du fikk ikke til den lille tingen du skulle få til. Mm. Den ene tingen, det store prosjektet ditt, fikk du ikke til. Så det er sånn, det er sånn lus-lus-tap-tap-situasjon nesten. Altså, skal du oppleve reisen, så må du ha et nytt mål. Men har du stadig nye mål, så kommer det alltid å være mål du ikke har nådd. Mm. Så det er et problem. Så det beste er kanskje å ha mål, sånn at du får en reise, men du har slått deg til ro med at du kommer ikke til å nå målet til og med før du setter det, så slipper du depresjonen. Jeg vet ikke. Jeg hørte, hva heter den kanadiske komikeren? Jim Jefferies. Mm. Han snakket om det der, at han kommer til å dø som et sterkt, ulykkelig, deprimert menneske, og årsaken var dreams. Ja, ikke sant? Det er jo det. Ja, han var så deppa nå, fordi han... Altså, når han begynte som komiker, da, så var det jo fantastisk det han opplevde, men da var det jo neste målet, ikke sant? Da han følte seg som en total failure før han nådde det målet. Og så nådde han det målet, og da var det neste mål. Ja. Og nå kommer han til å dø gråten i senga si, for det er neste målet. Altså, jeg har ikke oppnått drømmen min. Ikke? Så jeg vet ikke. Det er et veldig godt eksempel det også. Jeg satt i et sånt møte med noen som hadde lyst til å jobbe med podcasten. Og veldig bra folk, altså, og liker det veldig godt, så det er ikke noe for å... negativt, ja, men det var sånn litt annen type tilnærming til hvordan skape en suksess. Da. Og da var det jo, selvfølgelig, vi skal jo gjøre podcasten din best, Wolfgang, du skal faen meg bli nummer én, ikke sant? Jeg var sånn, men hva skal jeg gjøre? Hvis jeg blir nummer én, hva skal jeg bruke det til? Da? Og da blir det sånn der, da har jeg alt å tape på å bli nummer to, liksom, på en måte som kjemper meg. På en måte, hvorfor skal man bli nummer en podcast? Hva er verdien av det? Det er ikke noe, det blir jo bare stressfaktor nummer en. Ja, og så begynner du å bukke bare kjendisgjester og tenke på tall og sponsorer og kan ikke snakke om det. For ja, da, ikke sant, liksom, nemlig. Da kommer ikke de gjestene, og du bare setter bånd på deg selv, og så bare dør hele dritten ut i en sånn der talkshow-pakke. Hvis du står på morgenen og er bestemt og starter dagen sunt og friskt, og du kjører på, og du bruker hvert minutt på å oppnå dine mål, så er det ikke grenser for hvor utslitt du kan bli. Det var en liten Bertrand-variant.